Tours er I dag en elegant og flott fransk by, med en rekke turistattraksjoner. Men rett ut forbi denne fredelige byen her stod et av verdenshistoriens viktigste slag. For her møtte de fremadstormende maurerne sin match I den franske kongen Karl Hammaren. På begynnelsen av 700-tallet gikk maurerne I land ved Gibraltar og begynte invasjonen av den iberiske halvøya. Og snart var det vi I dag kaller for Spania og Portugal blitt deres største provins. Frankrike derimot ble dominert av en rekke små fyrstedømmer, og det største av dem ble ledet av en mann kalt Karl Martel, som betyr Karl Hammaren. Karl hadde opparbeidet seg en enorm ry, mer på grunn av sin intelligens enn sin styrke. Hans største forse var at han forstod viktigheten av research. Tennetegnet var å komme mest mulig forberedt på slagmarka. På 700-tallet var han enormt populær blant frankerne, men han hadde ikke utropt seg selv til konge. Han var også populær blant de geistlige, for han var en sterk forkjemper for kristendommen. Nå stod de muslimske maurerne langt inn I Frankrike og trua med å ta hele landet. Mange småkonger hadde prøvd å stoppe dem, men ingen hadde klart det. Men Karl hadde samlet masse informasjon fra disse slagene, og I 732 var tiden inne for å stoppe invasjonen en gang for alle. Kjernen I Karls strategi var opprettelsen av en elitestyrke som bestod av tungt infanteri. Yrkessoldater som kunne trene hele året. I 12 år hadde han forberedt troppene sine for det han visste forestod, og nå marsjerte maurerne mot nord. Selv om Karl hadde gjort all mulig forberedelser, hadde han en fordel han ikke var klar over, nemlig maurernes egen arroganse. På slagmarka hadde de feid over all motstand, og dette gjorde at de så på seg selv som uovervinnelige. Derfor sendte de ikke speidere I forkant av troppene, og det ga Karl muligheten til å velge slagmark. 10. oktober 732 møtte maurerne Karls tropper rett utenfor Tours, og nå begynte en stillingskrig som varte I 6 dager. Fiendene observerte hverandre for å finne styrker og svakheter. Maurernes leder Emir Abd ar-Rahman hadde feid under all motstand, men nå var han langt hjemmefra, og det var kaldt. Allikevel valgte han å angripe. Karl hadde stilt sine tropper opp I en klassisk forsvarsformasjon og ventet. Karl hadde satt sine tropper på toppen av en bakke for å tvinge maurerne til å angripe I motbakke. Gang på gang angrep maurernes kavaleri, men hver gang stod Karl Martels infanteri imot. Samtidig hadde Martels speidere utnyttet fiendens overmot og dårlig rekognosering til å angripe den mauriske leiren mens slaget pågikk. Dette førte til panikk blant de mauriske styrkene, og de begynte på en fatal retrett. Da Rahman så sine tropper begynne på en retrett, prøvde han å få dem til å stoppe, mens franskmennene utnyttet forvirringen og drepte emiren. Det oppstod full panikk blant maurerne som flykta hals over hodet. En nytt svakhetspunkt viste seg. De hadde ingen klar etterfølger. Maurerne flykta mot Pyreneene med halen mellom beina, og franskmennene de lot de bare stikke. På denne seieren bygde Karl sitt ettermæle, og det som skulle bli det karolinske dynastiet. Og Karl Martels barnebarn skulle bli Frankrikes største konge, Karl den store.